God uke, folkens. God start på uka. Nå har jeg teipet hånda. Nå skal jeg ut på skien, og denne gangen med staver. Så nå skal vi ut og se om det går an å faktisk. Her er det jeg klarer å bevege. Og så har jeg nå teipet opp ganske bra. Så får vi se. Det går an å få gått på ski. Så nå skal jeg prøve med staver, så får vi telle opp etterpå. Så da ses vi ut på ski. Jeg kommer ut på ski. Og staven er allerede av. Ikke helt godt også, så det er kjipt. Den hånda er ikke, helt det jeg skulle huske den. Så den skinna funker selvfølgelig til en viss grad, men jeg er to forskjellige. Jeg prøver den igjen nå, men jeg må nok dra tilbake og komme til legen i morgen og få prøvd å ordne en slags ny skinne. Så ja, det går fort mot skitur og 5 dager igjen. Og jeg kan ikke gå på ski. Men vi holder motet opp. Så vi bare satser på det. Det viktigste er egentlig når jeg kommer til legen på torsdagen. Og får høre at det ikke er noe risiko for at det blir verre. Etter det så skal jeg alltid ståle av vondt. Men ja. Vi får se. 15 skate om 5 dager. Jeg har skatet den, ja. Eneste jeg har gjort. Jeg har ikke gått klassisk, så det å få feste kan jo bli spennende. Da har den store dagen kommet, skulle jeg si. Jeg er på vei til sykehuset. Skal ta bilder av hånda. Sånn ser den ut. Så vi skal ta bilder, og forhåpentligvis da, så får vi gode svar på at den har grodd ganske bra, men klart. Vi tar bilder etter dag 12. Og i utgangspunktet skulle jeg ha grodd i 2 uker, nei 3 uker, altså 21 dager, men ja, det har jeg ikke gjort, så vi får krysse fingrene på at den er bedre. Positiv, ja, det skal ses. Da er konklusjonen her, vi har kommet oss tilbake hjem, skiftet og tatt på oss landslagsklærne og er på vei til bussen. Konklusjonen er jo dermed at jeg skal få lov til å gå, så jeg skal gjengi nå akkurat det som han ortopeden sa til meg, og det var at bruddet er der fortsatt, vi ser bruddet ganske godt, men bruddet ligger på plass, så det er ikke i, det er ikke flyttet på seg, og det er veldig lav risiko for at det skal bli verre, så konklusjonen er at vi drar på, og det er bare å klinke til, så med 2 spesiallaget skinner, så er planen å stå på start om 2 dager, men at det blir noe mye skigåing før jeg står på start, det gjør jeg nok ikke, men det er i hvert fall en veldig god nyhet, og jeg gleder meg som en unge til å komme i gang igjen. Jeg ser litt trøtt ut faktisk, men det er bare for at det har vært behandling og vært til legen og styret og herjet mot opp tidlig morges, men i hvert fall er jeg veldig positiv og gleder meg så mye. Så nå skal vi møte media på Lerkendal før vi tar bussen til Østersund, så det blir bra. Det er verdt å ha litt vondt for å gå skitur, det da faktisk. Så nå turer vi til Østersund. Da er vi på plass på stadion, og her er skinna mi. Jeg skal huske hvordan jeg teipet den litt senere, men vi er i hvert fall på plass og er godt. Litt rann på ski nå, og så skal jeg springe litt etterpå, bare for å få kjøre det litt hardt, og så begynner det egentlig å bli ganske klar til å gå og gå konkurranse, tror jeg. Fordi, ja, det blir, jeg tror det blir bra til slutt, så vi får bare se. Spennende blir det i hvert fall. En ting er sikkert, og det er at det er deilig å være på ski igjen. Med 2 staver, og kjenner at det i hvert fall funker sånn ganske bra. Så det må vi ta med oss positivt. Ivers mener jeg har blitt brun nå, så det er i hvert fall godt. Så vi går på bussen, og så vi busser tilbake til hotellet. Det funker bra så langt, altså. Jeg må si det. Hadde jo buss hit i går også, så eller til Østersund fra Trondheim, så det er nice. Buss og tog. Da er vi kommet på plass på hotellrommet, og vi har spist litt middag, hatt et litt kjapt møte, og nå skal jeg finne senga. Så nå
har jeg det jeg skal spise kveldsmat først. Jeg har laget meg pannekakker som jeg har med meg hjemmefra. Og så skal jeg spise dem før jeg skal finne senga. Så nå er jeg spent. Nå går jeg med en skinne her. I morgen skal jeg prøve en tur på ski igjen. Og så tror jeg og håper at det skal bli bra, men jeg må si jeg er litt ekstra spent når jeg skal gå turen her nå, men det får vi nå ta når det er den som kommer. Så nå skal jeg legge bort kamera, skal si godnatt, og så ses vi i morgen, folkens. Så da snakkes vi, og så ser vi om turen offisielt begynner i morgen. Så da er vi i gang med første konkurransedag av Skitour 2020, og første av 6 konkurranser. Så nå vil jeg på å ta på meg joggeskoen, for nå skal jeg ta spring i 20-25 minutter. Og så skal vi spise litt mer, og så er det vi gjør seg klar til start. Så vi starter ikke klokka 5, eller kvart på 5 starter jeg. Så det som er at det er jo så kjedelig å sitte og vente, det er det som er det kjipeste. Så da er det bare å egentlig prøve å få tida til å gå. Og da er det jo bare å se på YouTube og PC-en og skire inn på TV-en, skiskyting, skire inn alt mulig rart, så dagen går. Men vi er i hvert fall i gang. Og må denne turen gå bra, og at vi får en god 15 kilometer. Det har vært drømmen å få en god start på den. Så nå stikker vi ut og springer litt, og så tar vi ting derfra. Nå er det der. Og så får vi prøve. Alt er teipet av. Og så får vi håpe at det holder. Så det som er, nå gikk akkurat løypetrullen ut. Det er større løypa. Og jeg gir ikke på noe gul kort. Nei, det er ikke vits. Fint er det nå. Så jeg må bare komme ut. Konklusjonen er at jeg er en elendig skiløper, og at jeg husker på om jeg gidder å holde mer gjerne mer. Sa vel egentlig når jeg kom med meg mest lyst til å reise hjem, og så har jeg lyst til å kalle en sesong, og så har jeg lyst til å finne på noen annen, og så begynne å trene, og så får vi se. Så jeg tror egentlig det er egentlig det beste jeg kanskje gjør, slipper jeg å tenke på mer. Så ja, det er det er mørkt nå, men vi får ta oss med det, så sånn er det. Nå kommer T2, så nå avslutter vi. Jeg er tilbake her nå. Kjører resten ut på sykkelen. Og skal gjøre det jeg kan for å være med kjempebra. Jeg håper det på det. Så nå har jeg bestemt meg mot drit her siden. Jeg har følt at jeg følte ikke at det hemmet meg, men jeg følte ikke at det var noe optimalt i hvert fall, så i morgen tar jeg en sjanse, så går jeg ut på linje, teiper jeg to fingre bare sammen, og så satser jeg på at det går bra. Men det er den jeg skulle få, altså. Det er jo Norge har jo den daginnsatsen, men jeg har jo sjelden vært over, så jeg er langt opp til egentlig alle mann i morgen, og det blir tungt, men jeg tror bare jeg må jakte en person av gangen, og så får vi telle opp den ferdig, og så tror jeg på en måte at målet må være å komme seg gjennom morgendagen på en best mulig måte, og så har vi en sprint på tirsdag og langdistanse på torsdag, og så sprint igjen, så det er ikke avgjort, men det ser mørkt ut, det gjør det, tror jeg vi kaller en dag, og så ses vi i morgen og håper at det blir bedre da. Der er jeg parkert hjem. Hva skal jeg si? Det har vært litt kjelt, som jeg sa i går, så hadde jeg håpet at jeg skulle være med og gjorde det jeg kunne i dag for å gå litt fortere. I dag ble det en
til like svart dag. Og nå er jeg akkurat nå, så er jeg i Trondheim. Jeg har vært en tur til legen og fått sjekket hånda og tatt et nytt røntgenbilde og ja, hva skal jeg si? Hånda kjennes jo grei ut. Den gjør det. Og jeg har fått svar på røntgenbildene, og de ser også fine ut. Hvertfall ikke blitt noe verre siden sist, så det er et godt tegn. Så da er det vel egentlig bare å prøve å fortsette å snu om, selv om ting akkurat nå er helt svart. Så jeg har brukt litt tid nå på å bare ja, prøve å finne en liten forklaring på hva det er for noe, men uten å egentlig lyktes sånn veldig, så jeg skal prøve å komme meg inn på rommet mitt nå, eller på soverommet, og legge meg også. Få en god natt søvn, og så får vi håpe at det gjør susen, og at vi er tilbake og nikker på tirsdagen. Så blir vel en liten treningstur i morgen, og så får vi se, men så har jeg sagt det før, at jeg har sjeldent vært så langt ned, men nå tror jeg faktisk ikke jeg har det. Det er jo veldig lengst enn jeg har vært. Ja, det. Så men sånn er jeg. Så jeg får bare se hva de neste dagene bringer. Men nå vet dere i hvert fall at fingeren er helt ok. Det er ikke noe gærlig, men sånn de sier, eller det er jo et brudd der denne, men det er i hvert fall ikke flyttet på seg. Så det er jo et godt tegn. Nei, jeg tror vi kaller det en dag, ja. Så får vi se. Håper at det blir et lyspunkt i løpet av en uke her. Om ikke, så ser resten av sesongen mørk ut. Så vi krysser fingrene. Dem som vi kan krysse. Ja, yeah. I dag skal vi først starte med å si at jeg ikke har brukt hyfs, for det håret mitt står i alle kantene. Så, men sånn er det. Jeg snakket litt med dere i går kveld, etter jeg kom hjem fra legen. Det som jeg tenkte jeg skulle si til dere er at det jeg sa i går er egentlig sånn situasjonen er. Og så får vi bare, som jeg alltid har sagt før, gjøre det beste ut av ting, selv om det er tungt nå. Men jeg tror vi bare skal avslutte uka, og så får vi se. Nå skal jo Ola begynne å filme litt mer den uka som kommer, så blir det sikkert litt mer filming og litt bedre kvalitet. Jeg håper det i hvert fall, men ja, det blir spennende å se. Så dere får alle sammen får ha en fin uke. Det er vel vinterferie for de fleste. Og så tror jeg vi snakkes i året i morgen, og så blir det en kan det bli innholdsrik uke. Håper ikke det går like trått som uka her, da blir det vondt. Du må ta skjegget. Ja, jeg må bare bør meg. Jeg begynner å få komme i puberteten, vet du. Ja. Så nå er det mye som skjer, det er mye som skjer, det er mye hormoner i kroppen, kanskje det er det som er greia. Jeg tror det. Så, nei, vi har sett i uka, og så ses vi neste uke. Ja.